12, ja. Oi. Ja, god morgen alle sammen. Mitt navn er Maren Esmark. Jeg er generalsekretær i Naturvernforbundet. Og dette er Martin Brandtzæg, som er prosjektleder hos oss innenfor det vi kaller miljøvennlig hverdag. Vi skal si litt om hvem vi er, og de pengene vi har fått i denne ordningen. Flytter meg litt, da. Og hva vi gjør. Først litt om Naturvernforbundet. Vi er jo på en måte folkets miljøorganisasjon. Vi er kjempedigre. Vi har rundet 25 000 medlemmer for et par dager siden. Og har vokst veldig de siste årene. Vi har fylkes- og lokallag over hele landet. Tilsammen rundt 100 lag. Og noe av det fine med den ordningen her er jo nettopp at den gir mulighet for oss til å gi aktivitet ut i lagene. Og jeg regner med at vi også sparer direktoratet for en del administrasjonskostnader ved at det er sekretariatet som får mye av midlene, og så deler vi det videre ut til aktivitet rundt om i landet. Vi har jo også da den styrken at vi jobber med alt. Så vi jobber mye med det politiske rundt plast, vi jobber med tiltakene, vi jobber med det faglige, vi driver med kommunikasjon, i tillegg til at vi driver med mange svært forskjellige typer opprydningsaksjoner. Vi har også flere større prosjekter som en del av det vi søker midler om, blant annet Kystlotteriet. Så Martin skal si litt mer om det nå. Ja, jeg heter Martin. Vi har hatt et veldig gøy år. Først, tusen takk for støtten vi har fått. Vi har fått gjort masse aktiviteter, og vi har hatt veldig mange lokallag med oss på laget. Vi har jobbet med alt fra vanlige ryddeaksjoner til å gå litt mer i dybden og lete etter kilden på alle disse forsøplingene vi finner. Og vi har også jobbet med større linjer, som Maren snakket om. Vi har jobbet med alt fra lokalt, nasjonalt til internasjonalt nivå på det vi gjør. Vi har også hatt celebert besøk der vi har vært. Der er da vår marinbiolog Per-Erik Skjulse, som kanskje en del kjenner. Har også hatt med seg kronprinsparet ut på rydding i 2018. Så av de aktivitetspengene vi har fått, så går, har vi noe som heter en aktivitetstilskuddspott ut til våre fylkes- og lokallag. Der har vi da fire frister gjennom året hvor man kan søke. Og i år så har vi delt ut ca. 1,3 millioner kroner til de her fylkes- og lokallagene. Og det har i 2018 vært fordelt på ca. 21 lag. Og i tillegg så har tre fylkeslag da hatt større prosjekter, hvor blant annet Kystlotteriet var en av dem også. Tenk deg bare gå med et par eksempler av de lokale aktivitetene vi har hatt, bare noen for å vise litt sånn bredden på det vi gjør. I Lillehammer så var det Naturvernforbundet der som arrangerte strandryddeuka med en del andre samarbeidspartnere. Det ble ca. 6000 kilo søppel som ble plukket denne uka, og rundt 100 personer frivillige da deltok på det her. Og det Naturvernforbundet gjorde, de sendte ut en del invitasjoner til både skoler, lag, foreninger og militærlærere og diverse for å få med mest mulig folk. Og da var det veldig mye snakk om det med å kjøre ut fra en sånn basecamp. Kjørte man ut masse utstyr til rydderne, og man var også med å hente mye av søppelet og fikk det til renovasjonsetaten i Lillehammer. I Sogn og Fjordane der også. Det var over flere steder med rydda. Det var masse små aksjoner overalt. De hadde en basecamp. Det også. Ja, og mye så. I Sogn og Fjordane så har vi 23 av 26 kommuner som har blitt med i Kystlotteriet. Det skal jeg komme litt tilbake til hva det er, for dem som ikke kjenner det. Der har det vært ryddeaksjoner i alle kommunene, og vi har fått veldig mye gode lokaloppslag på det i media. Og veldig stort engasjement blant våre frivillige. Så der har vi mobilisert veldig godt. Vi har også noe som heter Plastjakten, og det var en av de større prosjektene som vi har gitt støtte til. Plastjakten har vært både i Hordaland og i Trøndelag. Det som skiller seg litt ut med plastjakten fra vanlige ryddeaksjoner lokalt, er at dette handler også om å finne kilden på det søppelet man oppdager. Og da har det vært veldig mye arbeid med å finne ut hvor det kommer fra, og hvordan man kan stoppe kranen på land før det havner i sjøen. Og det har også vært en del holdningsskapende arbeid, sånne kampanjer de har gjort der.
Så hvis folk har spørsmål om det konkrete prosjektet etterpå, så kan jeg sikkert snakke mer om dem etterpå. Også Trøndelag var med på plastjakta, og da har det vært veldig mye leiting I lands strander og vassdrag, med spesielt fokus på å avdekke kilder der da. Og de har funnet ut at veldig mye kommer fra sanitære avløp, kunstgress og byggavfall. Her bare en liten bildekavalkade av alle slags personer som med å rydde. Alt fra veldig unge barn som med til fjerde for første gang, til eldre folk som har vært med alle de år og rydda. Naturforbundet har gjort det her I veldig, veldig mange år. Så det ikke noe nytt det her. Men det har blitt eksplodert siste året, spesielt med plastfokus som har vært I media. Som sagt, det ikke bare langs kysten vi. Vi også innenlands og leter. Og vi har også med oss herlige folk overalt. Kystlotteriet, for dere som ikke kjenner det, de fikk også en egen støtte fra Miljødirektoratet. Det handler om at man da får tilgang på Kystlotteriet sine ryddepakker, blant annet sånne poser som man kan gå ut og lete søppel I og fylle opp dem. Leverer dem på gitte stasjoner, og der får du da, når du leverer det her, et lodd tilbake, og med I trekninger på lokale gaver fra næringsliv og kommuner som med på det her prosjektet. Kystlotteriet har også fått støtte fra oss på aktivitetstilskuddordninger ved siden av, men det har vært ting som ikke har vært kjernedrift til Kystlotteriet, men ting som har vært med her å spore ting man har funnet, og gjort en del inngående analyser på hva det for noe. Og så har vi også fra nasjonalt sett jobbet en god del med en del faglig arbeid ved siden av. Vi deltar jevnlig på høringsmøter. Vi skriver innspill til høringer. Vi jobber med næringsliv for å se på hvordan de kan bli mer plastforsøplingsfri. Også kommuner og også statlige aktører da, som tar kontakt med oss. Tillegg så gjør vi en god del foredragsvirksomhet. Vi har jo rundt 100 fylkes- og lokallag ut der. Veldig mange av dem ønsker at vi skal komme og snakke om plastforsøpling. Vi blir også invitert av forskjellige skoler og næringsliv til å snakke om de funnene vi blant annet gjør her på ryddeaksjonene. Og så har vi et veldig spennende nettverk som heter Friends of the Earth. Det en rekke land rundt I verden som har forskjellige miljøorganisasjoner som har samlet seg om mye av samme tematikken man jobber med. Spesielt stort fokus I år har vært plast, og vi har jobbet da sammen med Friends of the Earth Europe og en movement som heter Break Free from Plastic, hvor vi skal da jobbe med å stoppe her plastforsøplingen globalt. Og da har vi også jobbet felles med innspill til EU sin plaststrategi, og sett på det her med engangsemballasje. Yes, vi driver også mye kommunikasjonsarbeid rundt plast. En av de, eller vi har en Facebook-side som heter 2 minutter strandrydding, se hva jeg fant. Der det veldig mye aktivitet, og det har blitt en sånn fin diskusjonsgruppe egentlig, hvor folk legger ut ting, og så det andre eksperter som svarer hva det man har funnet. Det hender jo man finner plast man ikke greier å definere. Der det også... deles mye nyheter om hva som foregår rundt. Det jo etter hvert blitt et ganske sånn mylder av aktører innenfor marin forsøpling. Og vi opplever at mange av dem møtes og diskuterer her. Har hatt en veldig stor pågang, og vi merket jo veldig I forbindelse med denne NRK Plastplaneten, som gikk I våres, at det var mye medietrykk og mye engasjement rundt det. Men ellers må jeg si at akkurat plastengasjementet, det ikke bare årstidsbasert. Altså. Vi får veldig mye henvendelser gjennom året på plast. Vi har hatt et eget sånn temanummer på Natur og Miljø, som medlemsmagasinet til Naturforbundet, som handlet I stor grad om plast. Det handler litt om å veilede våre egne medlemmer. De ønsker seg fakta. Hva plast? De ønsker seg fakta, dette myldre rundt bioplast, nedbrytbar plast, hvordan sorterer du plast, og så videre. Så vi har både dette bladet, men også på nettsidene, så prøver vi nå å bygge opp en base med de tingene folk søker på. For det vi ser jo at en ting hva vi tror folk opptatt av, men vi ser jo på nettsidene våre og på sånn Google Analytics hvilke ord og hvilke begreper og hva det folk lurer på. Det klart at handlenett. Og miljøkostnaden rundt der en av de. Vi fikk jo også en henvendelse fra dette faktisk.no.
i forbindelse med at vi hadde vært ute og sagt at vi mener at det å bruke plastpose at det greit å la være. Og så har det jo vært noen undersøkelser som sier at den livssyklusanalysen for plastposer, hvis du er veldig sånn, trangsynt, så kan du si at plastposer kjempemiljøvennlig, for det en liten klimakostnad der og da i å produsere det. Og hvis du tillegg bruker den posen et par ganger, så ser det ut som om det var Guds gave omtrent til jorda. Så er det jo en del ekstra kostnader ved disse plastposene, blant annet så havner en del av dem ute i naturen. Og det er noe plast, og det er stort sett fossilplast. Mange av dem er laget av jomfruelig plast. Så vi mener fortsatt at vi har våre ord i behold. Så vi hadde mye diskusjon med NRK. Den brukte vel 4-5 måneder, tror jeg, fra vi fikk de første henvendelsene til saken ble publisert. Og da ble den sånn gul, da. Naturvernforbundets påstand var sånn delvis sann, delvis ikke sann. Så vi er bare uenige med NRK der, men det var greit nok. Det var en ganske morsom øvelse å gå gjennom dette her med faktaene rundt handlenett. Det vi sier er jo at det handlenettet du har liggende hjemme, eller den sekken du har, eller den baggen du allerede har, er jo selvsagt det mest miljøvennlige å bruke, så slipper du å kjøpe noe ut. Så vant jo Per-Erik hos oss gullklypa til Hold Norge Rent. Det var veldig stas. Han skulle ha vært her i dag, og vi hilser en masse, men kona hans gjorde ferdig 5 års doktorgrad i går, så de hadde selskap og greier. Ja, vi ser at plast er plutselig blitt, eller ja, ganske plutselig de siste 2 årene, blitt en av de ordene som dukker opp mest i mediesøk. Vi har jo sånn medieovervåkning om alt Naturvernforbundet sier og gjør årlig. Og det er ikke nødvendigvis fra Oslo. Det er over hele landet. Veldig mange forskjellige oppslag. Det handler om mikroplast fra oppdrettsnæringen, det handler om sånne der veipinner i Agder, som man nå bytter ut med bambuspinner i stedet for plast, og så videre. Vi har også fått landsmøtet vårt i april i år i Stavanger til å vedta en egen uttalelse om plast. Så det er ingen tvil om at det er i vinden om dagen. Og vi får massevis av henvendelser, både på e-post, på telefon og også på Facebook, som er blitt det nye stedet hvor vi må håndtere og svare mye. Det var det vi hadde tenkt å si. Noen spørsmål?